Åh, nei. Jeg elsker sommeren. Det er den beste dagen i året. Åh, digg. Tusen takk. Tusen takk. Klask. En gammel kona likevel. Men, spillet Klask. Det er et veldig unikt spill, men det er ikke noen ny idé likevel. Men likevel så har de klart å lage noe spesielt med det. Så dette er et tomannsspill, og det er veldig mye med håndbevegelser å gjøre. Hello! Så, la oss åpne og se. Se, eska er ikke sløsing. Det passer perfekt til spillet. Og der har du hele spillet, med noen ekstra små brikker. Reglene er veldig enkle. Vi har markøren her, spilleren, og tre markører i midten. M får den ballen i motsatt sin mål. Og jeg kommer ikke over midtbanen her på grunn av en planke på undersiden som hindrer meg i å gå fysisk over på andre siden. Men de hvite her, de brukes veldig taktisk også. Hvis jeg klarer to stykker på meg, så skårer motsatt mitt mål. Så det er veldig viktig å kunne dytte disse hvite her til hjelp av ballen over til motsatt siden og prøve å få den til å stå i veien for å treffe ballen. Herregud! Nei! Ja, det er Klask. Det spillet er ganske kult. Du har veldig god kontroll på disse brikkene. Det handler om alt med hånd-øye-koordinasjon. Og du kan virkelig vinne spillet taktisk ved hjelp av å bruke disse hvite markørene her til å velge og legge dem foran der hvor motstanderen ligger, sånn at du skal hindre han i å sparke ballen og sånt noe. Så spillet er kjapt, det er morsomt, og det fungerer veldig bra for turneringsmodus. Så komponentene er jo fantastiske. Skikkelig solid brett med ordentlig flatt bord, så selvfølgelig må du ligge vannrett, hvis ikke så ligger ballen og triller en vei. Men komponentene er top notch, ingen tvil om det. Spillet passer fint for voksne og for barn, og selvfølgelig, det kan spille flere også, men du må spille i turorden og gjerne få et poeng ut fra det, som turneringsmodus som sagt. Så dette er et veldig kult spill. Denne episoden her er forresten sponset av brettspill.no, så sjekk ut der for å få et godt tilbud på Klask. Og snakk om støtte, hvis du sjekker inn på min Patreon-konto, på patreon.com/takras, så kan du se hvordan du kan støtte meg økonomisk, og hvordan du kan påvirke hvilket spill jeg skal anmelde i fremtiden. Så gjerne sjekk det ut, ellers setter jeg et veldig stort pris på kommentarer. Det er også det som hjelper meg å gjøre dette bedre, det er kommentarer tilbake med dere, så gjerne gjør det også, eller i stedet for, veldig bra det også. Ok, takk for nå!